sea. There will be no fish for me. Skreifiske fra Sjark, det blir ikke mer Lofoten enn det. Welcome to the North. Det er litt vanskelig å treffe her nede, for fisken er 140 meter dypt her, og fisken står på 100 meter. Ja, ja, få den ut med en gang. Hvordan går det? Får du det? Oh, nei, jeg begynner med, dette trening. Ok, da må dra opp en 8-10 runder, pluss. Bare variere litt i randet. Forsøk 1. Null fisk, tre snører. Forsøk 2. Smeller nå. Det viktig å være stille, så vi ikke skremmer fisken. Over. Perfekt. Det fisk! Hva skal gjøre? Skal du ha den? Det fisk! Det første man som fikk, Nora. Nei, jeg har trodd på deg 100% nå, så nå håper jeg å... Oi, oi, oi! Oi, den her! Oi, oi, oi! Anders! Nå har jeg den! Se her ute! Her er fisk!